sanger og låtskriver Sveinung Helmebakk gjest I programposten Et blikk bak sangen. Og Sveinung, du har mye humor med deg på scenen. Du har skrivet en vitsbok som du har gitt ut. Og I tillegg til det så skriver du jo tekster med stort alvor. Men dette med humoren, hva det som setter I gang humoren I deg? Du, altså, det jo alt det som skjer I det daglige. Og så jeg jo så heldig nå at jeg har jo faktisk, min humor jo nå blitt kategorisert som pappahumor av de yngste I familien. Og pappahumor jo altså de vitsene som så tørre at det kun pappa som synes de morsomme. Jeg husker jo dette fenomenet fra min egen barndom, men jeg var jo, jeg trodde jo ikke jeg skulle komme der selv, men nå jeg altså der. Men jeg må jo si at du, tørr humor undervurdert. Og så det klart at så har jeg skrevet noen dikt som har en humoristisk ton I seg, og det har jo, jo de både humoristiske, og så det kanskje litt alvor I det jo. Ja, du må gi et eksempel nå da. Ja, det vel kanskje, jeg har et eksempel som kanskje ikke har så veldig mye alvor I seg, men det I hvert fall litt som jeg har kalt predikanten på veg. Det handler om en predikant. Og det sånn. Han sitter I sin trufaste Opel Kadett på veg til et møte en stad. De fem siste døgn har han fasta og bedt om at talen I kveld må bli bra. Ved Minnesund rasteplass svinger han inn, vår herres tappre soldat. Han henter fram nista og termosen sin, det dunster makrell I tomat. Og der med seg selv som eneste gjest, stemmer han I en sång. Ger vårt måltid til en fest, og dermed festen I gang. Skiver med smør, majones og makrell, blir hurtig og effektivt slukt. Han kjem til å tenke på teksten I kveld, Jona I kvalens buk. Han håper forsamlingen ser sitt snitt og tar imot nådens bud, så slipper han å føle seg slik som sist, tygd og spytta ut. Jeg ser bildet for meg, ja. Ja, det den harde hverdagen. Du vet, omreisende evangelister og emissærer, det jo en sjeldenhet I dag, men det var jo sånn som jeg vokste opp med, at det var de som reiste fra bedehus til bedehus, og det eneste de hadde støttet seg til, det var det møte honorar, så eventuelt måtte komme ut av kollektkorg, og det kunne være, ja. Jeg tror det gikk både I pluss og minus. Det humorbiten, og da samtidig så slår det meg også at du på CD-innspillingene dine, og på tekstene du lager, så har du et stort alvor i de tekstene. Hva sammenhengen der? Ja, jeg er vel en person med store kontraster, det skal vel sies. Fordi at jeg er veldig opptatt av humor og kan jeg ler mye, men det klart at jeg kan ha et tungsinn innimellom. Og det sånn det vel kanskje, og sånn må det vel kanskje være. Jeg synes ikke livet alt for lett hele tiden, og jeg synes det kan være vanskelig. Så folk spør meg hvordan kan du skifte på en konsert for å synge om alvorlige ting til plutselig å slå en vits. Men det jo faktisk sånn I livet. Du kan sitte I et selskap og le og tøyse og ha det gøy. Og så plutselig så ringer mobiltelefonen. Og så det den beskjeden som du ikke så komme, men som slår deg helt ut. Og så det sånn at du kan sitte I en sørgesituasjon. Jeg har jo sunget masse begravelser opp igjennom, og det klart du kan sitte I en sørgesituasjon I en samtale, og så kan da den gode kommentaren være så forløsende på sorgen på en helt spesiell måte. Frykt ikke for I morgen, det titlen på en sang som du skrev i 2017. Ja, det singelen fra den plata som heter Til deg, som består av 11 sanger som jeg har skrevet spesielt til den plata. Og teksten der jo hentet litt inspirasjon fra evangeliene. Det var jo sånn at når disiplene ble kalt av Jesus, når Jesus kom forbi og
ba de om å følge han, så gikk de fra yrker, mange av de var fiskere, noen var tollere. Ja, det var yrker med en relativt god inntekt. Og så ble de da, bestemte de seg for å følge han med all den usikkerheten som det selvfølgelig bar med seg av økonomisk art. Og når de da spør han, hva skal vi spise, hva skal vi drikke når det står på som verst, så er det et spørsmål som man kan forstå. Fordi at det var nok ikke, det var nok litt å leve fra hånd til munn. Det var et offer å følge Jesus. Og derfor så kan en forstå deres bekymring. Og så er det så godt å høre Jesus svare om at han som gir mat til spurven, han vil og ta hånd om deg. Og det gjelder jo også oss mennesker i dag. Det gjelder ikke bare Jesu disipler på den tida. Nei. Hvis vi legger vårt liv i hans hender, så vil han ta vare på oss. Det tror vi, og det har vi sett mange eksempler på. Melodien, var den lett å skrive? Ja, melodien ble skrevet på Sørlandsbanen. En plass mellom Vegårshei og Neslandsvatn. Det husker jeg også veldig godt. Og den ble jo sunget inn da på, med iPhone inne på toalettet i komfortavdelingen på toget. Og det er jo en enkel, hva skal jeg si, en enkel salmemelodi. Så den, nei, jeg synes det er en fin melodi, om jeg skal si det selv. Da skal vi høre både melodi og tekst. Frykt ikke for i morgen. Ikke for i morgen, tenk ikke på i går. Herren forstår dine sorger, ser dine innste sår. For han som gir mat til spurven, han vil også ta hand om det. Han som kan stilla stormen, han vill vakta din vandringsväg. Allt det du inte kan klara, det vill han hjälpa dig med. Han är din bästa försvarare, han är din trofaste vän. Din vandringsväg. Glöm inte det han har din vandringsväg.